Jakob Melands æresløp har gått på Bergen Travpark hvert år siden Ansvarten vant den første utgaven med Ulf Thoresen i 1990. Blant vinnerne finnes mange store navn, og en rekke hester kan vise til to triumfer i storløpet. Borkrigel i 1993 og 1998. En strålende opptak nummer 11, Borkrigel, vinner Jakob Melands minneløp for Jomar Blekkan. Buås stjerna i 1994 og 1995. Innvendig Borkrigel, men ruskelig spretten virker usterkt der ute, og så kommer Buås stjerna tilbake opp under mot mål. Spikel i 2000 og 2001. Spikel er sjefen på berget. Ingen hest kan slå Spikel slik han opptrer nå. Bokligeld i 2004 og 2005. Lars Anbakoll er fortsatt først. Han vinner han med favoritten 2 Bokligeld, fulgt av en god treningsvarten, så nummer 1 Bjørke Eld. Fesetlynet i 2008 og 2011. Fesetlynet har vel grepet på nummer 2 Røstebo, så kommer tre Mobrage på de siste meterne. Jan Ove Olsen med det nummer 7 Fesetlynet. 7 Fesetlynet! Og Ulsrud Thea Jernhoppa, som nå har lagt løpskoene på hylla, vant løpet i 2015 og 2017. Men ikke nok med det. Fra 2014 til 2021 startet hun i løpet hvert eneste år. Og i samtlige utgaver har hun vært topp tre med hele 5 andreplasser og 1 tredje. Ulsrud Thea og Svein Ove Vassberg tar seg av Jakob Melland 2 Ulsrud Thea. Det er tre hester som har vunnet løpet 3 ganger totalt. Først ute var Modin, som vant i 2002, 2006 og 2007. Mela kjører det han kan med det nummer 3, Modin. 3 Modin, så kommer 6 Møtvedt Jerkel på de siste meterne sammen med nummer 9 Bukled. Du ler en foto finish! Nummer 3, Modin! Deretter har to av hans sønner klart samme bragd. Teknodin vant løpet i 2012, 2013 og 2016, hvor sistnevnte ble vunnet på 18-5. Ulsrud Thea prøver å gå inn her kampen. Teknodin, Ulsrud Thea. Teknodin fortsatt en lengde foran. Tjomsland jobber mot klokken. Teknodin, Ulsrud Thea. Kommer han inn på siste biten. 6 Teknodin foran Ulsrud Thea. Og Herakles vant på sin side løpet 3 år på rad i 2018. 19 og 20. 6 Odd Herakles ser vel ut til å ta det. 6 Odd Herakles har en halv lengde og vinner kontrollert. Fjorårets utgave ble vunnet av Søndre Jerkel, og i nevnte løp gjorde Tangen Bork sin debut mot den eldre kaldblodseliten og ble nummer 2. Bakfra så kommer Søndre Jerkel, åpning, og så Ulsrud Thea her den siste biten. Søndre Jerkel opp på siden av Tangenborg. Det er Runevik 2, Søndre Jerkel, som kobler grepet på 7 Tangenborg, så 5 Ulsrud Thea. I årets utgave blir Tangenborg sterkt betrodd sammen med kusk Tom Erik Solberg. Han har vunnet løpet 3 ganger tidligere. På innsiden finner vi den lille krigeren Todin, som kjenner Bergensovalen bedre enn sine motstandere, og nå er tilbake på sin gamle hjemmebane. Utsiden, Stumne Fyr og Brenne Banker, som kommer med ferske, solide prestasjoner. Forrige helg var de 1 og 2 i Vintilla-travet på Biri. Nå gjenstår det å se hvem som er sterkest over 1600 meter i V75-2.